ånden for sannhet. I en primitiv verden med fundamentale instinkter og grunnleggende fare var det lite rom for utflukter. Å overleve betydde å leve etter tidløse sannheter om kropp og sjel. I dagens verden er sannheten en av de standardverdiene som vi dømmer oss selv etter, og en nødvendig ingrediens i utviklingen av siviliserte verdier. Ånden for sannhet foredler oss sin aura og integritet, og der vi går etter den veien vi har valgt, hjelper den oss med å måle fremgangen nøyaktig, stikker hull på vårt selvbedrag og gir oss en sannere forståelse av noen på veien som kanskje tilbyr oss en falsk trygghet eller forførersk belønning. Og det kan være å møte fremtiden med åpne øyne og respondere på utfordringer med ærlighet og sannhet, og tro på andres oppriktighet, og se bortenfor illusjoner og være klarsynte i situasjoner.